har skjedd. Hæ? Med tidsa dine? Det er mye større. Ikke det? Jo. Jeg forstår. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Faen. Hva det? Jeg tror jeg har ligget med ham. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi han lukte så godt? Han så lukte jeg smør. Ja. Stigge tegninger, altså. Jeg er gravid. Hva skjøtt? Hæ, hva er det? 6 måneder. Som du sparker den ikke, da. Den er syk. Nei, den er ikke syk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninjababy. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Oh. Var det du som sa at jeg skulle komme inn i der? Jeg kan faen komme i kaffetraktoren der, hvis du vil. Bare si det. Kom i kaffetraktoren. Boom, så har han kommet opp. Hva er kodiden bort, da? Nei, jeg ville ikke ha noe deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid, fy faen, så pen du er. Jeg blir jævlig på det. Jeg tror at jeg kunne blitt en god far, da. Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.